det faktisk bare en uke til vi skal reise helt ned til Papua Ny-Guinea. Og det noe vi gleder oss utrolig mye til å bare få oppleve. Ja, vi veldig spent, og vi skal reise i lag med Jostein og resten av YWAM-teamet. Og det tar jo nesten 1,5 døgn å reise ned helt dit, og vi skal jo være nede i Papua Ny-Guinea i 5 hele dager, blir det vel. Nå nærmer vi oss reise, så nå skal vi gå inn til helsesøster, skal vi gå til vaksine. Jeg gleder meg sykt mye til å bare komme ned dit og bare se kulturen der nede i Papua Ny-Guinea og se hvordan de lever der i forhold til hvordan vi lever det så bra her i Norge. Ja, det blir rått å se hva vi har jobbet for nå dette året. Og aller helst så skulle vi jo hatt med oss hele skolen ned. Men ja, vi gleder oss veldig til å bare komme ned der og oppleve og kunne fortelle. Ja. Nå skal vi dra til flyplassen. Nå er vi klar for reise. Ja, nå har vi kjørt fra Framnes, og nå er vi på Flesland. Gøy. Ja. Nå er vi på Gardermoen. Vi holder på å gå ombord i flyet til Doha. Så her er det vinter, og snart er det sommer. Ja. Nå er vi kommet til Qatar. Ja. Og skal boarde neste fly til Singapore. Og det er det lengste flyet. Ja, det kan bli veldig slitsomt. Kom igjen! Da er vi kommet til Papua Ny-Guinea, og vi venter på bagasjen vår. Når du bare gikk ut av flyet, så var det sykt varmt. Ja, og veldig sånn tung luft. Ja, tung og fuktig luft. Ja. Det beste var kanskje å på en måte lande i Papua Ny-Guinea og bare etter en lang tur bare, ok, nå er vi her liksom. Ja, nå starter vi turen. Ja, det er liksom forventningene steg og steg. Og så endelig så var vi her, og det var veldig, veldig spennende. Nå har vi kommet ned til Papua Ny-Guinea. Stas. Er det varmt, Jostein? Oi, endelig PNG. Dette blir kjekt. Jeg ser frem til å lære mer om landet Papua Ny-Guinea og høre flere historier fra YWAM Medical Ship. Vi har slitt nå de siste timene. Vi har liksom prøvd å ville være våken til den ordentlige natten her i Papua Ny-Guinea. Så vi er veldig gira på å kunne legge oss og sove. I'm Eline from Norway, and this is my first time in Papua New Guinea. Yes, I'm Sarah from Norway, and this is also my first time. Ja, nå skal vi sette båtene her bak oss på sjøen her i Papua Ny-Guinea. Det er de som ble laget i Ålesund, og som jeg og Sara så i Bergen for et halvt år siden, så det er veldig stilig å se de her nede i Papua Ny-Guinea. Så nå skal de på sjøen og kjøres rundt for første gang her nede, så det blir bra.
at vi har reist ganske lenge, og er ganske trøtt og sletne. Så vi gleder oss veldig til å Sove. Endelig. På dag 2, og vi har fått gjort veldig mye. Det var masse ting som har skjedd I dag, som har satt virkelig inntrykk. Jeg føler meg jo litt sånn overveldet av alle tingene som har skjedd, og all informasjonen og tingene som vi skal på en måte huske på, og kunne fortelle tilbake til dere da. Jeg synes det utrolig kult å være på YWAM sin base her, og bare se alle folkene som jobber her. For de jobber jo frivillig, de tjener ingenting på det. Og det jo ulike folk. Det folk som kommer her, som misjonærer, og andre fra DTS-team. Og så det også folk fra landsbyen som her. Og det utrolig kult å bare se det fellesskapet de har, og de har en så kjærlighet for andre mennesker. Og det sykt inspirerende å se. Og det merket jeg veldig når vi skulle komme oss opp på en topp, på en øy ute her, hvor jeg gikk med krykkene mine, og det var ikke noe bra sti å gå på. Men som var på den basen som var med oss da, og han passet på at jeg kom meg trygt opp på den toppen, og han motiverte meg og passet på at det gikk fint. I dag så møtte vi Robert. Han fortalte om oppveksten sin. Det var veldig, veldig interessant. Han kommer fra Papua Ny-Guinea, et land, men egentlig så vil han si at det 1000 land, fordi det 1000 stammer. De lever så forskjellig og avsidesliggende fra hverandre. No transformation of heart, and from the heart, the family, and then the community, the nation. You have talked about how YWAM has changed your life. Can you tell about that? Yeah. How YWAM changed my life is in a way where I was in my high school and asking different people how I can be a missionary. No, everyone told me I cannot. Han ble fortalt at han ikke kunne gå ut og misjonere. And then a group of young people from different nations, from Europe, from America, from all different parts. And they were mostly like 18, 19, 20 years old. One of the person in that team told me, you can be a missionary. And actually they were there with us in our high school for maybe 2 hours. Og senere så ble jo han misjonær I Bangladesh. Og det var utrolig inspirerende og kult å bare høre på han fortelle. Og han sa noe veldig vakkert om misjonsprosjektet vårt på Framnes, fordi han... One thing that can come out of this is it will change with your generosity, change the lives of different people like you, young people like you, through healthcare, through education, in different ways it will. But another is that the relationship that we can have with you, and how we can learn from you, and also you can learn from us. And I think it's a wonderful partnership. So let's continue this. Dette misjonsprosjektet handler ikke om at vi I Norge har så masse penger som vi bare sender ned dit for å liksom gjøre at vi selv føler oss bra, liksom. Men greia at han snakker om at vi har et potensial til å bety noe for deg her nede. Så når vi bruker tiden vår på å få inn penger til Papua Ny-Guinea, men egentlig enda viktigere å bli kjent med Papua Ny-Guinea og forholdene som her, og virkelig se en helt annen side av verden, bokstavelig talt, så kan det skje så mye I livene våre, først og fremst, men også I hjertet vårt som på en måte kan bety forskjeller for andre. Jeg skulle I alle fall hilse masse fra Robert til hele Framnes-gjengen,
Han sa, oh, you should bring all your friends here to Papua New Guinea. So we go through the teaching first. Date for Girls en organisasjon som finnes mange plasser i verden, og nå også i Papua New Guinea, da, som jobber med kvinnehelse og bevisstgjøring rundt hva kvinner går igjennom. Snakker om puberteten og menstruasjon og alt som hører til. I morgen så skal vi få lov å være med på et av opplegget deres. So our journey in Papua New Guinea, so we started off in Townsville. We were focused a lot on youth ministry, had nothing to do with medical work or ships at the time. Senere så hadde vi et møte med Matt og Anna, som har jobbet med Wawa Medical Ship i veldig lenge. Jeg tror de har vært der siden start. Og de fortalte masse om bare historien til skipet. As we started to look more into PNG, saw that there was a huge amount of need for healthcare, and we were really overwhelmed by some of the statistics and the facts that we were finding. And so we felt led to go to Papua New Guinea. And so var det en historie Anna fortalte som virkelig satte spor. Det var en 27-åring, en dame som var blind, og hun har 3 barn, og hun har ikke sett fjeset på noen av barna. she paddled in her canoe for 2 weeks from her remote village up a river just to see if there was anything that could be done for her eyes. Og når hun kom dit, så fikk hun en operasjon som gjorde at hun kunne se igjen. She had surgery on both her eyes. It was only 30 minutes on each eye. Og hun kunne endelig få sett barna sine. She saw her 3 kids like the first time, so she was reaching out and touching their face. Og nei, det var en utrolig sterk historie som It's amazing seeing young boys pretty much come off the street. They get this incredible opportunity to come and do a course with us, and then you see them 6 months later, they're serving out in the Western Province, helping our medical teams, and just full of passion and completely different people, and just the opportunity to invest in individuals' lives. Og de fortalte masse om hvordan de har bedt for det, og visjon for det, og hva de har i vente da, i fremtiden. Og det som jeg synes er veldig spennende er at hele denne båten og alt med YWAM Medical Ships har alltid vært liksom en utvikling hele veien. Sånn de har selgt båter, de har kjøpt nye, og akkurat nå så har de faktisk lagt ut det hovedskipet, eller dette skipet som de har hatt nå, for salg. Fordi de ser at med samme type ressurser og hvordan organisasjonen vokser nå, så skal de kunne klare å bygge, eller det de ser for seg, 2 eller flere båter, bare litt mindre i størrelse, sånn at de kan nå ut til flere. For de ser et så mye større potensial. Fordi da vet vi at virkelig at de pengene som vi samler inn nå er med på liksom en utvikling og en periode med forandring i prosjektet til det bedre. Da. Det var skikkelig inspirerende og sterkt å få lov til å snakke med Matt og Anna. Bare da koret, og liksom, altså de var flerstemt, og hele pakka, så var så kult. Jeg håper Martin filmet litt av det, sånn at jeg fikk sett, fordi at det synes jeg var skikkelig, det var sånn at jeg kunne sitte og høre på flere timer liksom, uten å gå lei, for jeg synes det var så fascinerende, og måten de koste seg sånn, og liksom de så bare det sterke fellesskapet de har her, og nei, folk fra Papua Ny Guinea er rett og slett så gode.
family night. Så nå masse folk samlet her, og så har vi et middag, og at det sang og dans. Og hatt det veldig, veldig gøy. How are you feeling? Nei, vi har det vel bra. Vi veldig klar for å dra ut til Fisherman Island. Ja. Så det blir bra. Og du? Jeg veldig, veldig klar for en ny dag. Ok, Line, hva skal vi nå? Først så skal vi frakte deg fra en landsby til en annen landsby, og så skal vi ut til Fisherman Island. Er du klar, Johanna? Veldig klar. Er du klar? Ja, neste. Nesten. Nesten. Kan du si, jeg er veldig klar? Jeg er veldig klar. Ja. Yes. Good one. Og så skal vi kjøre deg til landsbyen Kido. Så de har vært på outreach. Go get some lunch. Første inntrykket mitt når jeg kom på Fisherman Island var at alle var så utrolig imøtekommende. De sto på stranden og tok oss imot med åpne armer, og alle ville snakke med oss. Det var utrolig hyggelig. Allerede så hadde DTS Australia-teamet vært der et par dager, så vi møtte dem der også. Så de viste oss hvor vi skulle sove, og så fikk vi også omvisning da på resten av øya. Velkommen! Her skal vi sove. Det er et hus som en familie eier, og så fikk vi høre nå at de har hatt et kall fra Gud til å dele huset sitt med misjonærer. Så her så skal vi bo i lag med DTS-teamet som er her. Så det blir veldig, veldig, veldig bra. Nå regner det. Ja, det er sånn jeg har lyst til å gå ut. Hvor sover du? Her, en eller annen plassen. Jeg vet ikke. Får se til natta hvor det er plass til meg. Første dagen så brukte vi tid på å bli kjent med øya og folkene der, og fikk god mat servert. Og så brukte vi litt tid på å forberede Days for Girls, så vi skulle ha morgenen etter da. Klokka 7 på kvelden den første dagen så hadde de det som de kaller for midweek service, og da var rett og slett bare gudstjenester som de hadde midt i veka.
Nei, nå skal vi i kirken, men vi venter på alle som skal komme. Fikk vi opplevd en skikkelig gudstjeneste her i Papua Ny-Guinea. Plutselig begynte en dame å synge bakerst i salen, og så bare hang folk seg på, og det var tostemt. Altså, det var så vilt å høre på. I'm Sarah and I'm from Norway. I'm Eline and I'm also from Norway. Jeg har blitt tatt veldig godt imot av disse jentene her og enda flere. Og de er veldig åpne og generøse. De kom og ga oss gave med en gang vi kom. Vi har fått oss øredobb og armbånd. Og så er vi veldig spente for morgendagen, fordi da skal vi være med og ha A Day for Girls. Ja. Så det blir veldig spennende å være med på. Ja. Så vi er spent på hvordan natt blir også. Ja. 1, 2, 3. God natt! Good morning. Buenos dias. Guten Morgen. Når vi var på øyen, så var vi veldig heldige og fikk lov til å være med på Days for Girls, som handler om å gi kunnskap om kvinnekroppen, mensen, helse og gi verdighet til jenter. I'm 18 years old. I'm from Norway. My name is Eline and I'm 18 years old and I'm from Norway. It's like this. Everybody can hold their hands. Det var utrolig artig å kunne fortelle dem om kvinnekroppen og om en sunn og frisk kropp. Du merket at jentene var utrolig nysgjerrige og veldig fnisete, for dette er et tema de ikke pleier å snakke så høyt om, og gjerne et tema som de ikke har hørt om. Så det var utrolig artig å kunne dele litt kunnskap til dem. But we also have some other important parts of the female body. And here you can see the inside. Okay, so each one of you is getting this pack with you today. And they're just equipments to make it easier for you when you have your period. Og så har de en del sånne, de har med seg kit med produkt til jentene. Completely fasten here so you can like... For disse jentene så føler de at når de har mensen at de er både urene og at de er skitten, og at de ikke kan gå på skole eller de kan ikke henge med venner på grunn av at de har mensen. Så det var utrolig inspirerende og kult at vi kunne være med og fortelle dem at de er verdifulle og at de er skapt og elsket av Gud. For mensen det er jo bare en helt naturlig ting for oss.
etter samtalen med jentene så bare merker du hvor takknemlige og hvor bare letta de ble av å høre at de verdifulle. Og det var en utrolig sterk opplevelse for meg. Ja, nå er vi ferdig, så nå tar alle et felles bilde. Det var en veldig fin opplevelse, for så begynte jeg å tenke at de er jo på en måte, nå kommer vi der for å hjelpe, fordi at de har mange mangler og er i nød på veldig mange måter da. Og så skal de komme med litt av de har og gi det til oss. Og det viser bare hvor generøse og varme og åpne mennesker de er. Etter hvert på Fisherman Island så sitter jeg igjen med hvor viktig dette prosjektet her er for Papua Ny-Guinea og alle menneskene som bor her. Og at Wawa Medical Ship er med å gi alle menneskene håp og verdighet. Vi har pakket sakene våre, og ja, nå skal vi hjem igjen. Altså, den reisen har vært sykt spennende, og vi har fått opplevd sykt mye ting. Jeg tror vi har fått en mye større forståelse for hva vi egentlig jobber for, og hva vi samler inn penger til. Jeg tror at vi har fått oppleve dette, men også at vi får fortalt til alle på Framnes hvordan det har vært, og hva vi har opplevd her. Jeg gleder meg skikkelig til å bare fortelle alle på Framnes alt det vi opplevde, og bare... Nei, jeg er skikkelig motivert for det siste halvåret vi har igjen. Skal vi hjem? Jeg tror det er veldig viktig å kunne se alle sidene av verden. Altså hvis en ikke beveger seg ut forbi Norge, for eksempel, så har ikke man peiling egentlig på hva som finnes der ute. Altså, vi har fått opplevd et helt annet type samfunn, og jeg har virkelig liksom endret på ting, altså hvordan vi ser på ting. Og jeg har fått skikkelig, altså sånne typer reis tror jeg har jeg skikkelig lyst til å få til mer av i fremtiden, for det er så sykt viktig å få et større innblikk i hvordan verden egentlig er. Ja, altså en har jo ikke sjans hvis en kommer til et samfunn som her i Papua Ny-Guinea, så er det jo helt annerledes fra det hjemme. Så man er på en måte avhengig av å lære fra de som bor der også, og at vi kan jobbe side om side og få til noe bra i lag fra bunnen av med gode relasjoner. Ha det bra. Veldig bra å ha dere med. Det er skikkelig artig. For meg så har turen gått over all forventning egentlig. Vi var jo egentlig veldig usikre på hva vi skulle forvente når vi kom ned hit. Det var helt ukjent og sånn, men det har virkelig vært en skikkelig fin tur. Og vi tar med oss masse fra den turen. Det er jo sånn, vi kommer jo til å huske dette for resten av livet, liksom. Veldig minnerikt. Ja.